Hei, jeg heter Mathea Jensen Sending, jeg 13 år og driver på med synkronsvømming. Jeg har drevet på med synkronsvømming siden jeg var 7 år gammel, så dette blir min 6. sesong. Jeg liker best å svømme solo og har svømt det siden jeg var 8, men liker også å konkurrere i lag med mange andre. Det jeg liker best med synkronsvømming er at det er en veldig avansert, unik sport. Jeg svømmer nå for Oslo Idrettslag Synkron og har svømt der siden 2019. Jeg har flere idoler, men dette er kanskje mine to største. Dette er Ona Carbonell. Hun er en spansk landslagsutøver og har vært med i to OL, OL 2012 og OL 2016. Hun er idolet mitt, mest fordi hun er en helt utrolig synkronsvømmer, og jeg synes hun er skikkelig flink. Mitt andre idol er Bill May. Han er verdens beste mannlige synkronsvømmer og svømmer mixed-duett for USA. Jeg tror jeg har han som idol mest fordi at han har jobbet hardt på tross av mye motgang, fordi menn ikke fikk lov til å konkurrere før i 25. Hallo, hei, jeg heter Mari Sofie. Jeg er 15 år, og jeg går på synkronsvømming. Jeg synes Mathea er en veldig hyggelig jente. Veldig, hva skal jeg si, entusiastisk og veldig morsom å være med. Hallo. Jeg heter Ylva, og jeg går på synkron med Mathea. Mathea er veldig hyggelig. Hun er flink til å snakke. Hun er bra å snakke med. Og ja. Jeg føler at mine kvaliteter når det kommer til trening er at jeg alltid prøver å få opp humøret til andre og motivere andre til å gjøre det bedre, og så ikke minst ha det gøy med lagkameratene mine. Mitt største og mest langsiktige mål er å være med i OL 2028 i Los Angeles. Kortsiktig mål er å være med i Common Cup i 2021 i Frankrike. Mitt andre kortsiktige mål er å være med i VM 2021 for min aldersgruppe i Canada. Mitt største mål for skolen er å komme inn på Harvard eller Oxford og studere juss. Det jeg liker best med synkronen er at vi alle er veldig inkluderende. Vi har skikkelig bra lag, skikkelig bra lagånd. Vi greier å jobbe med hverandre og hjelpe hverandre når vi trenger det, på tvers av aldersgrupper, og ja, og vi alltid har det skikkelig gøy med hverandre. Synkronsvømming er veldig gøy. Det burde alle prøve. Ha det!